Hallo, velkommen tilbake, det er Kristian min. Nå vil jeg vise dere en ny Matt Pleasant glitch. Så du kan sette på hva farge du bare vil. Denne videoen her kommer til å bli oversett til engelsk oppi en av hjørnene, eller noe sånt. Så det kommer til å stå på engelsk hvordan du gjør det. Så ja, da vet dere det. Så ja, da begynner vi rett på det. Først har dere gjort at dere kan ta enten en matt, så dere kan ta en classic, eller en chrome, eller metals for så vidt. Først har dere, men det dere gjør, dere tar, jeg velger, jeg kan bruke en matt. Så prøver jeg, nei, jeg tar ikke den, eller jeg vil ta den. Prøv den. Først jeg gjør det, ta lime green, for eksempel. Kan ta hva farge du vil. Prøver du over metallic, går ut. Så er det bare så lett at du bare bytter play til den, og til den. Og så går du tilbake her, pleasant, så har du den der. Så tenkte jeg faktisk å gå med en gule pleasant her. Den der, nei, den går. Og så kan du gjøre akkurat det samme med secondary coloren. Jeg kan ikke gjøre det samme med secondary coloren, men der kan du... Ja, der får du samme, du får palessen på samme, eller du får palessen på second eye coloren. Oh. Så da håper jeg lykke til episoden, og så, ja, snakkes vi neste episode. Like abonner på kanalen, og så, når vi når 500 abonnenter, så skal vi ha en giveaway. Da skal vi gi vekk et spill, og det spillet kommer til å bli hemmeligt, frem til vi gjør det. Så ja, håper dere likte episoden, og ja, håper dette var nyttig, så ja. Snakkes, ha en fin dag videre.